Jeg synes det er veldig viktig å gi folk bøker til jul, spesielt i disse tider når vi skal sitte så mye hjemme. Vi trenger bøker, vi trenger å leve oss inn i andre verdener, vi trenger å få andre impulser, og de trenger ikke å komme fra en TV-serie nødvendigvis. Hei og velkommen til Sølvberget. Jeg sitter sammen med Mette Langeland, som er sjefen for alle bøkene vi har i huset. Grunnen til at jeg har kalt inn Mette er fordi at vi trenger noen tips til hvilke bøker vi skal gi vekk til jul. Mette, velkommen. Takk. Vi begynner med en forfatter som absolutt alle har hørt om, nemlig Lars Mytting. Ja. Og Hekneveven kommer jo til å selge i 10.000, 100.000 vis uansett, så hvorfor må du anbefale han? Det var derfor jeg tenkte jeg skulle ta den med, for det er jo en sikker gave til de som er aller sist ute med å kjøpe julegaver. For du finner den på alle butikker, overalt. Matbutikker, uansett, så finner du Hekneveven, og den passer for alle. For det er en skikkelig historisk roman som tar for seg, du er i Gudbrandsdalen, Hekneveven er på begynnelsen av 1900-tallet, og så Søsterklokkene, bok nummer 1 i serien, den er på slutten av 1800-tallet. Og den er jo da i pocket, så hvis du ikke har så god råd, så kan du begynne med den. Aha. Og så denne er, ja, den koster litt mer. Ja, nettopp. Men du bør lese bok nummer 1 først, men det har jo de fleste gjort, for den har jo solgt i massevis denne. Ja, han får det til, han, Lars Mytting. Ja. Men altså, er det for de som vil ha en god historie, dette? Ja. Så kan gi en, og så kan du gi den til mor, du kan gi den til far, du kan gi den til bestemor, og du kan gi den til bestefar, og tanter og onkler. Den passer liksom for alle. Der er liksom, det er jo veldig historisk, så du får liksom beskrivelser av stavkirker og hvordan de jobbte med dette her. Det er like menn. Ja, og så er det kjærlighet selvfølgelig. Det er like kvinner. Ja, akkurat. Så derfor så passer den veldig godt for alle. Perfekt. Ja. Da går vi videre til neste bok. Yes. Den er også ganske tjukk. Yes, dette er da Perleporten. Og da begynner jeg å si med en gang hvem den passer for. Og den passer for de som liker Atlantic Crossing, og som driter i at det er mye kritikk på det historisk, om det er historisk riktig eller ei. For dette er jo da bok nummer 2 i en serie. Så mye serie her, men det er jo det de veldig mange skriver. For her er bok nummer 1, som heter Himmelfall. Og det handler da altså om den ene datteren til tsaren, som blir henrettet i 1918, og hun overlever. Og så er det historien hennes om hvordan hun klarer å komme seg videre. Og så bok nummer 2, da hun kom til Amerika, så da vi er i 1920-tallet, og hun skal skape seg et liv der da. Så det handler om det der om å skape seg et liv i USA, når liksom, her skal alt være så stort og flott, og så er det jo ikke det. Det er ganske vanskelig å skape seg et liv. Og det kommer kanskje flere bøker også? Ja, det aner jeg ikke. Nei. Nei. Du får vente spenning, for de er ganske selvstendige da. Så du kan lese disse bøkene helt for seg selv. Ja. Men der er ganske mye sånne stikk mot historiske ting da. Så på møter du blant annet, så er det veldig mye, og handler mye om at hun treffer Charlie Chaplin. Og sånn filmhistorie da. Og det er jo, sånn som jeg leser det, veldig mye fri fantasi. Ja. Og det samme gjelder jo den første boken da, med at hun overlever denne henrettelsen. Så er det jo mye fri fantasi. Veldig men, høy Atlantic Crossing-score ja, på denne, akkurat. Disse bøkene. Ja. Så den passer veldig godt til de som liker den serien også, tenker jeg. Ja. Ja, historier fra virkeligheten med mye ekstra diktning. Ja. Kan man si det sånn? Mm. Ja. Og da, hva har du med deg om? Nå har jeg funnet fram dikt. Dette er andre dager av Ruth Lillegraven. Og det som har skjedd nå i denne høsten er at det kom en del koronalitteratur, som jeg vil kalle det. Wow. Fordi at forfatterne har jo så det hjemme og skrevet. Akkurat som alle andre har så det hjemme. Men forfatterne skriver jo når de sitter hjemme. Og dermed så produseres det ganske mye litteratur. Det vil jeg tro vi vil merke i lang tid fremover nå. Litteratur som er preget av den perioden vi har vært i. Og Ruth Lillegraven, hun har da skrevet et langdikt
som handler om når Norge stopper opp da, i mars, og hvordan hun opplever det. Men så tar hun, så går det liksom sånn i, hun faller liksom ut i andre historier også. Det var noe godt det da, at ja. Det ikke bare korona det, i hele bok. Nei, men det er det som gjør at jeg liker det veldig godt, at du får den der tilknytningen til hvordan det var i den perioden, samtidig som du får en del mer da. Så dette mener jeg passer veldig godt for et sånn langdikt, passer godt for de som ikke klarer å lese en tjukk bok, da, som ikke har tid til det. Kanskje sånn småbarnsforeldre eller noe sånt, som rekker liksom å lese 5 minutter før de sovner, eller rekker å lese 5 minutter før ungen skal et eller annet, eller noe sånt. Så har du muligheten til å komme gjennom boka og få en historie, og ikke bare enkeltstående dikt. Ja. Er det en slags sånn trøstebok for de som er støkk på hjemmekontor på 8. måneden? Eller bør de ikke lese den? Godt spørsmål. Nei, jeg tror ikke det er noe trøstedikt egentlig. Men det er hele veien denne påminnelse om hvordan det var da. Og som det jo har nå blitt igjen da. Og så har du med deg en bok som har et voldsomt rosa cover. Ja, den synes jo jeg er helt nydelig, ikke? Men jeg skjønner jo at den forsiden ikke passer til alle. Det kan jeg jo, for jeg liker jo både rosa og gull, så dette blir jo på en måte toppen av alt for meg da. Forklar oss hva dette er for en bok, men hvem man er for. Men Den gyllene tigeren er en bok som handler om ei som er i, nei, enkelt sagt så havner hun i jungelen i Asia, i en stamme. Det er absolutt ikke frivillig at hun havner der, men nå har hun havnet der. Og så får vi opplevelsen hennes av å møte en annen kultur, og hun lærer, liksom tar til seg de fine tingene i den kulturen. Samtidig så lengter hun hele veien hjem til det vanlige livet. Og så er det en sånn, det jeg vil kalle selvhjelpslitteratur i skjønnlitterær form. Mm-hmm. For du blir liksom, du får liksom påminnelse om hva som er det viktige i livet da, leve litt roligere, disse her tingene. Mm. Samtidig som du får forvert i en annen kultur et helt annet sted, og det tror jeg mange ønsker seg nå, en følelse av å være på reise på en måte, eller at man kan reise til en annen kultur, uten at man fysisk kan gjøre det da. Men den opplevelsen får jeg i den boken da, av å være et helt annet sted, og få med meg en kultur som jeg synes er interessant og har mye fint med seg da. Så folk som savner reisene vi hadde før, og som har lyst til å gjøre noe med livet sitt, ja. Er det for de? Ja, kanskje litt sånn. Og da er neste bok akkurat det samme. Ja, så bra. Bare at da skal vi ikke til oss. Prøv å fortelle oss noe, Mette. Vi har så mye sånn. Ja, jeg har det ganske bra for tiden. Du har det bra, det var godt. Jeg har funnet mye roen i denne tida. Ja. Men nå, i denne boken, Fly sommerfugl av Anniken Day, så reiser vi til Hawaii. Og det handler om en sånn skikkelig sånn business-kvinne i New York, som er liksom skikkelig på vei oppover, krafse liksom, for å komme seg til toppen. Hjørnekontor er målet i livet. Så blir hun sendt til Hawaii på en konferanse, og blir egentlig bedt om å lyge på vegne av bedriften, fordi det går egentlig ikke så bra med bedriften, sant? Men hun må jo lyge sånn at de får investorer og greier, og hun klarer selvsagt ikke lyge. Og da bryter alt sammen, og hun bryter sammen, og så blir hun værende på Hawaii, og så blir hun kjent med folk der, og kjent med kulturen, og finner roen i livet. Og så, det er jo liksom bare egentlig begynnelsen av boka, og da følte jeg at boka var ferdig da. Og så bare, nei, så tar hun denne kulturen med seg tilbake igjen til businesslivet. Hun drar tilbake, og hun på en måte vinner hjørnekontoret sånn som er planen, men hun tar med seg denne kulturen da. Så hun implementerer nye og bedre verdier. Yes. Og likevel så går det bra i den ja. Mer kapitalistiske akkurat. Jobben. Ja. Så dette er selvhjelpsboken for kanskje for ledere eller noe sånt da. Jeg synes det var veldig bra, men det er jo det lettlest underholdning også. Lettlest underholdning for ledere og lederspirer. Ja. Ja. Ja, da skal vi over til krim, på en måte. Eller dette fallesjuke av Randi
Fuglehaug er en skikkelig krim. Og så har jeg tatt med Fritt fall av Sunniva Vagstad. Og de har jeg tatt med sammen da, fordi at begge bøkene starter med at noen hopper i fallskjerm og dør. Og det synes jeg på en måte var litt spennende at begge skulle ha denne starten. Og så går det etter at dette har skjedd, så går bøkene i litt forskjellige retninger. Det er fallesjuke, blir en sånn skikkelig krimroman. Det er altså, begge bøkene er jo da fra Voss og ekstremsportmiljøet der. Så i fallesjuke så er det fire damer som hopper ut i bunad. Og så faller hun ene rett ned. Og så er det en journalist da, som står på bakken og får med seg dette, som jobber seg gjennom å finne ut hva det egentlig som skjedde. For det viser seg jo at fallskjermen var tuklet med da. Og så går hun inn i miljøet, og så er du på Voss. Det er virkelig sånn, du får følelsen av å være på Voss da. Ja. Ja. Mens i Fritt fall, da er det også en som hopper ut for. Alle tror at det var et selvmord, eller et uheld, egentlig. Og så har vi skjønt i begynnelsen av boka at det var det jo ikke, for det var jo en andre person til stede. Og så er det da en venninne, eller eks-stesøster, som er hovedpersonen i denne boka, som drar til Voss og prøver å finne ut av hva det var som egentlig skjedde. Mens den ene da er en krimbok, så blir den andre mer en bok om hvem disse jentene var, hvorfor de ikke var venner lenger, et sånn forhold mellom folk da. Og så er det også denne hovedpersonen som skal finne ut hvem hun er, og hva hun vil i livet, og hvorfor hun ikke tør å hoppe i fallskjerm. Og så, ja, så det blir sånn, en annen vri på på en måte det samme utgangspunktet da. Så Randi Fuglehaug, klassisk krim. Ja, så den gir du til de som liker krim, ja. Og den andre gir du til de som kanskje vil snuse litt på krimmen, som er mer interessert i litt sånn personlig utvikling eller noe sånt. Og begge passer, tenker jeg da, for sånn kule, tøffe jenter spesielt. Mm. Men alle som kan ha interesse for det miljøet, kanskje også. Alle som driver med litt ekstremsportaktige ting, ja. Og i alle fall hvis de kommer fra Voss. Ja, absolutt. Altså, Voss, da får du den uansett. Ja. Da får du disse uansett. Ja. Og kanskje for de som er nysgjerrige på miljøet, men som aldri kommer til å tørre, så får du lov å være med litt uten at du må gjøre det da. Sånn som, ja, sant. Det er jo det beste. Jeg kommer jo aldri til å hoppe i fallskjerm, men nå har jeg fått litt følelsen av hva det er da. Og dette, vi skal jo være effektive her, men det er jo det beste med bøker, at du slipper å gjøre det selv. Du kan lese om andre som drar til Hawaii. Og, ja, og så slipper du å dra til Hawaii. Og så kan du sitte på store og spise popcorn mens du leser det. Da skal vi over på litt sakprosa. Sakprosa. Håp, en praktisk guide for klimaoptimister. Og Petter Gulli. Denne påvirker jo da hva alle skal få julegaver av meg i år. Ok. Fordi den tar jo opp klimasaken. Og første delen av boka er litt sånn, det går ganske drit i verden. Ja. Og vi trenger å bli påminnet av det, og at vi har et sånn enormt forbruk. Og det trenger vi i hvert fall å bli påminnet nå i jula, som ikke henger på greip i det hele tatt. Men så har boka også en god del om hva som faktisk går bra, og at det kan være at dette kan løse seg på en måte. Er det på en måte en tipsbok? Dette bør du gjøre for å... Ja, heldigvis. Det er en sånn blanding da. For du får sånn rene fakta om hvordan ting er, og så får du litt om hva som du kan gjøre for å hjelpe. Men så er det vel så mye hva som egentlig bør gjøres på et mye høyere plan enn enkeltindividene da. Og det er jo akkurat det som jeg har syntes vært veldig frustrerende i på en måte klimagreiene, så er det sånn, ja, jeg kan godt spise litt mindre kjøtt og sortere søpla mi, men det hjelper jo ikke i det store bildet når vi bare øser på med forbruk da. For det er jo mye politikerne sitt ansvar, og det står det jo en del om her, og det står jo at ditt ansvar er jo å stemme riktig da. Mm. Ja. Så jeg synes det var en sånn fin blanding av å bli litt realitetsorientert, trenger de påminningene, og kanskje nå spesielt når man har
hatt litt fokus. Altså når denne pandemien kom, så blir det litt sånn fokus på meg og mitt, og hvordan skal jeg overleve i dette her på en måte. Men vi trenger jo å bli påminnet at verden finnes, og det går drit med klimaet fremdeles, selv om man slutter å fly da. Ja. Det må vi fortsette å slutte med, ja, egentlig. Så, men hvem gir han denne boka til? Gir han til de som er allerede på å gjøre mye bra, eller gir han til de som er liksom gjenstridige i klimasaken? Ja, du gir han egentlig til alle. Du gir han til alle? For du gir han til de, for de trenger av det, den der, det er i hvert fall sånn jeg, at du trenger den optimismen da, som kommer gjennom i denne boka, at du blir liksom påminnet at noen ting får vi faktisk til da. Mm. Og så trenger de som har et sånn enormt forbruk, de trenger å forstå at det ikke er helt bra da. Ja. Så det blir en ettertenksom tone rundt juletreet, når denne blir pakket opp. Ja. Ja. Så har du med deg en bok av en forfatter som jeg har hørt veldig mye bra om. Ja. Lars Petter Sveen har skrevet Nordrike. Det er en bok som jeg faktisk synes er litt vanskelig å snakke om. Fordi det er så... det er egentlig så mye inni en liten bok. Da. Det er en ganske kort bok, men det handler jo om en krig i Nordrike. Og du får følge flere karakterer på flere sider på en måte i saken. Er det fantasy? Ja, vi toucher bort i fantasy, men det er jo der jeg liksom, hva tid kaller vi det fantasy, og hva tid er det ikke fantasy da? For det første så skjønner jeg ikke helt hva tid vi er i, og det er jo ofte sånn i fantasy da. Og så skjer det litt sånne utenomjordiske ting da. Men jeg er usikker på om det er noen folk som bare er blitt litt, håper jeg, koko eller i litt ubalanse, eller om det er reelt det som skjer. Det er sånn man liksom bare sitter og undrer seg litt over det. Og så er det jo en krig da, og så skjønner ikke jeg helt hva de kriger om. Mm. Og så skjønner jeg ikke hvem som har rett, på en måte. Mm. Og jeg tenker at det er kanskje noe, det som sitter mest igjen i meg da, er jo, shit, det er jo sikkert sånn de fleste kriger er der ute i verden. Mm. Du har to saker, og begge har jo på en måte rett. Og så holder de på, og så blir det bare gale for alle andre. Ja, så det var veldig sånn ettertenksom. Og så er det mye henvisninger til de veldig kristne da. Og det synes jeg var ganske interessant. Og ble litt sånn nysgjerrig på Bibelen og greier liksom. Ja. Så ja, det var en... Hvem gir han denne boka til? Ja, det er et godt spørsmål. Du gir han til de som leser mye litteratur, tenker jeg. Og som kanskje kan få oppleve litt utenom det de pleier å lese. Ja. Jeg synes det var kanskje litt diffus forklaring. Lars Petter Sveen er jo en forfatter som jeg har inntrykk av at mange venter på at han skal få det helt store gjennombruddet. Ja. For han er en sånn som mange snakker om, men han mangler den der kanonsuksessen. Ja. Kanskje det er denne? Kanskje. Jeg håper i hvert fall flere leser den, og at det blir snakket om den. Jeg tror det er mye å snakke om. Altså, jeg vil gjerne snakke med noen andre også. For lesesirkelmedlemmer, kanskje ja, de som skal ha den? Ja, for der tror jeg det er mye man kan diskutere, ja. Da har vi kommet til siste bok. Da har vi kommet til siste bok, og da skal vi ha en annen type bok igjen. Ja, for nå har vi kommet til en tegneserie av en lokal forfatter. Og den heter Kunstnær, av Espen Birkedal. Og det er jo da en bok der jeg satt og humret for det meste mens jeg leste. Men Espen skriver da, eller det er jo en selvbiografisk bok om kunstmiljøet i Stavanger. Oi, det hørtes litt internt ut. Det kan høres litt internt ut, ja. Men nå er jeg ikke så dypt inn i det kunstmiljøet, men jeg humrer nå ganske mye likevel. Så jeg tenker det er en sånn bok som du gir til alle som har et visst forhold til kunstmiljøet i Stavanger i alle fall. Men også til alle som er interessert i tegneserier, for jeg synes det er veldig fine karakterer og tegninger, og det henger fint. Og så er det liksom mer enn bare kunstmiljøet da, synes jeg. Mm.
Så en veldig fin historie om når han møter kjæresten sin, og det synes jeg er veldig søtt da. Det kan alle lese, selv om de ikke er... Men er det en såkalt nøkkelroman? Altså, er det en roman hvor det er lett å kjenne igjen for folk hvis du er inne i miljøet? Ja, det er det. Spennende. Men jeg synes det er veldig kjekt med noen lokale bøker da. Ja. De skal vi støtte, og de skal vi følge med på. Mm. Ja. Virker det kjekt, dette miljøet som blir skildret her? Er det god stemning i kunstmiljøet i Stavanger? Både og. Da har vi anbefalt den altså. Alt ifra Nordrike til Hekneveven og lokale tegneseriehelter fra Stavanger. Tusen takk, Mette. Ønsker du deg bøker til jul? Nei. Jeg synes det er veldig viktig å gi folk bøker til jul. Spesielt i disse tider når vi skal sitte så mye hjemme. Vi trenger bøker, vi trenger å leve oss inn i andre verdener, vi trenger å få andre impulser, og de trenger ikke å komme fra en tv-serie nødvendigvis. Men jeg vet jo veldig godt hva jeg vil lese da, så det er ikke så lett å gi meg bøker til jul. Men jeg kommer til å gi bøker til jul. Det er noe sikkert.